Mordene i Rimaug av Edgar Allan Poe. Hvilken sang er sirenene kvad? Eller hvilket navn Achilles tok den gang han gjemte seg blant kvinnene, er riktig nok problematiske spørsmål. Men totalt uløselig er de ikke. Sir Thomas Browne, Urn Burial. De mentale evner som vanligvis kalles analytiske, kan i seg selv vanskelig analyseres. Vi lærer dem bare å kjenne gjennom de resultatene de oppviser. Blant annet vet vi at den som i utpreget grad er i besittelse av slike evner, også har stor glede av dem. På samme måte som en sterk mann fryder seg over sine fysiske krefter og elsker å bruke sine muskler, er analytikeren glad i den mentale virksomheten som består i å utrede saker og nøste opp tråder.